Vårt oppdrag å transportere pasienter med høy risikosmitte, som Lassa-feber, Ebola, Vim-Kongo, I Europa. Og det verste som kan skje at vi ikke overholder smittevernet og tar med oss smitte. Og smitte oss selv, flykrue eller andre. rescEU jo der oppe, og så vi en del av rescEU som kalles NOYAHIP. Og det et samarbeid mellom helsedirektoratet, DSB og de regionale helseforetakene. Denne uka vi samlet for utsjekk av to av de 7 teamene som en del av NOYAHIP. En del av et trespann som sørger for den operative driften til de medisinske teamene. Så når vi nå samlet opp, det min og de to andre sin oppgave å legge til rette for god opplæring. Nå har vi fått et oppdrag der det en dame I 50-årene som smittet av Krim-Kongo og som befinner seg på et sykehus I Aten og som ønsket transportert av NOYAHIP tilbake til sitt hjemland Sverige og Linköping. Teamleder en anestesilege, og med seg så har han en sykepleier som enten anestesi eller intensivsykepleier, og en paramedic. Når vi har fått tilstrekkelige opplysninger, så vil teamet gjøre en vurdering på hvilke utstyr som nødvendig for transporten. Det helt essensielt at man har tenkt igjennom ulike scenarier som kan skje under transporten, så man forberedt på det. I dette tilfellet så har pasienten fått urinkateter, fleksisil og hun har fått 2 grove venfloner. Det man legger I kuvøsen må festes sånn at det ikke skader pasienten under transporten. Når teamet har fått kledd på seg overtrykksdraktene og gjort klart episkjøttelen, så det da klart til å entre pasientrommet. Hello, Mrs. Bergman. Hello. Are you ready for the transport? I hope so. For å ivareta sikkerheten ytterligere, så har lege og sykepleier med seg kamera inn på pasientrommet. Safety officeren vil da sitte ute I korridoren og overvåke hva som skjer inn på pasientrommet når legen og sykepleieren skal laste opp pasienten I episkjøttelen. Det vi har fått opplysninger om når det gjelder pasienten, at hun oppegående. Hun meldt som stabil. Hun har en noe forhøyet puls, et normalt blodtrykk, og så hun behov av 2 liter oksygen. I tillegg så hun litt lyssky, har vondt I hodet, og hun kvalm, og hun har også hatt diaré. Når pasienten lastet opp I episkjøttelen, og man har koblet til monitorering og annen utstyr som nødvendig, så skal de sluses ut og dekontamineres av safety officer. Selv om oppdraget komplekst, så det veldig viktig at man aldri mister pasientfokus. Okay, you can hear us. As you hear it, the communication is more difficult now. Yeah, but I can hear you. Can you hear me? A bit. But when we get out of these costumes, you will hear you better. De mest kritiske fasene når det gjelder kontaminering da når vi overtar og leverer pasienten
og under dekontamineringen når vi skal kle av oss de høyrisikosmittedraktene vi har på oss. Det verste som kan skje at vi ikke overholder smittevernet og risikerer å ta med oss smitte ut fra pasientrommet og smitte oss selv, flykrue eller andre. Kommunikasjonen med pasienten som ligger i epikjøttelen vanskelig, spesielt når teamet ikler seg overtrykkstrakta, men det også utfordrende med kommunikasjon mellom teamet uten drakt og pasienten som ligger i kuvøsen. Hører du meg? Ja, en gang til. Venstre arm klipper jeg nå. Ja. Dette er hette. Og brenger den. Do you know the way out? Pasienten behandles jo av oss fra utsiden av kuvøsen i hanskeportene, og de utfordringer som eventuelt kommer underveis i en transport, må teamet løse fra utsiden av kuvøsen. Dette jo et helt nytt tilbud og tidskrevende oppdrag, både i planleggingen og gjennomføringen. Så hvor mange oppdrag det blir, det har vi ikke noe konkret tall på, men det estimert mellom 8 og 12-15 oppdrag i året. Etter take-off blir pasienten mer kvalm og må kaste opp. I denne situasjonen medfører det at pasientens oksygenmetning blir lavere, og pasienten trenger tilskudd av oksygen på en maske. Teamet har forutsett det, så de har derfor en maske tilgjengelig som de setter på pasienten og får økt oksygenkonsentrasjon. I dette tilfellet så har pasienten behov for flere poser å kaste opp i, og da har vi en mulighet til å sluse inn flere poser. Det gjøres ved at man åpner sluseporten og sluser det man ønsker inn til pasienten. Man åpner lokket på ene siden, sluser inn, og da må man passe på at lokket på den andre siden igjen. Og så skruer man på lokket på yttersiden, så det stengt, og så sluser man inn. Og så setter man på lokket igjen på innsiden, og så vasker man den slusa med Perasafe. There will be some times of waiting. We're waiting for to put on the lift outside. And when we arrive at the hospital, there will also be some waiting because we have to make ready to get you out of the epicenter. We will work as fast as we can. But stop. Come, now can we fortsette? Når flyet lander, så skal teamet da reversere det de har gjort så langt. Det vil si at de skal transportere pasienten i ambulanse til mottagende sykehus. De må igjen drapere kuvøsen og ikle seg overtrykksdrakter, for så å gå inn på et rent rom og overlevere pasienten til mottagende sykehuspersonell. Yeah.
som väldigt syk och sliten så klarar du säkert inte ta in över dig allt det som sker utanför kuösa och alla de intrycken som det är när det kommer in personer I disse som jag säger månedrakterna. Jag vill anta att du känner dig väldigt trygg när de kommer för att det här är ju en special kompetens som kommer en och en för att hjälpa dig. Så det är nog en blandning av att du är fryktligt sliten, trött, du har vondt överallt, du är säkert kvalm och så är du väldigt glad för att du blir hämtad. Jag tror ju att transporten blir grej, men den kommer nog till att kännas oändligt lång för många utav patienterna. Tusen tack. Vi satsar på det att det blir goda händer.